Fredag og lørdag kveld gikk Sceneteppet opp for nok en tradisjonell revy på Vonheim i Salangsdalen. Med mange fantastiske revyskuespillere på scenen hadde revyen i år fått navnet Ett nummer for drøyt. Og revyen startet selvfølgelig med noen kjente skikkelser ifra bygda. Det står jo ikke pris på det her. Det får jeg en god pris på det her. Det er helt nytt. Det er importøren. Det er importøren faktisk, ja. Men er ikke det her et sånn sluttsalg, synes jeg nå det sto ned med veien her? Ja, den er kanskje mer sånn her slutt på salget, kanskje. Akkurat, ja. Nei, men det var jo ikke så verst. Den er der, det er faktisk det på det da. 700 kroner? Nei, nei, nei. Det er nesten gratis. Nei, nei, det var ikke det vi egentlig skulle ha, så. Da får vi 400, da. Nei, vi skal jo egentlig se etter lampe til oldemor. Det er jo liksom den stilen vi tenkte som var her oppe, så er det greit om vi bare ser oss litt rundt, eller? Ja, ja, for all del. Ja, lampe, ja. Ja, det var jo ikke så verst. Det var noe litt skjev. Ja. Hva må huske da? Sånn. Og en viss sjaman ifra kongehuset hadde visst nådd også til grendehuset i Salangsdalen. Jeg er sjamanen Durex ifra kapellet oppe i Sørdal. Men før det begynte her, så er jeg nødde å ha hjelp ifra dere i salen en plass. Jeg skal ha en rønne gjest opp på scenen. Er det noen som sier ja? Hallo? Der! Der har vi kjøttet! Kom! Herregud, nå har vi fått oss en glad dame! Jobber du? Ja. Der ser du der hun jobber. Så du er ikke sånn der navigatør? Nei, det var bra å høre. Du er fremdeles en bra dame. Vet du, har du vondt i ryggen? For der får jeg ikke signaler om. Har du det? Og så Bardu kommune sin ordfører Toralf Heimdal stilte opp til parterapi. I skikkelse av Roger Jensen. Jeg har vært tydelig på det, at jeg kan tenke meg et nytt forhold. Og da tenker jeg nå på Berit Sandnes. Ja, jeg er nå ikke like sikker på om jeg vil gå inn i det forholdet her. Toralf, hva føler du når Berit sier dette her? Jeg kan være åpen for å prøve andre i et forhold. Regina, hun har jo litt av hvert å fare med. Berit, hva tenker du når Toralf sier dette her? Ja, nei, jeg har nå i hvert fall ikke tenkt å være noe nikkedukke i det forholdet her. Så, men han har jo ikke gjort noe direkte framstøt enda da, så. Hvordan reagerer du, Toralf, på det som Berit sier her? Ja, jeg kan være åpen for å prøve flere i et forhold. Jeg har jo ikke låst meg bare til en person. Og som et symbol på å sveise bygda Salangsdalen sammen, hadde en av revyskuespilleren Anton Heggås tatt initiativ til å lage en egen lokal musikkvideo.
Og alle er blitt borte. Og du tror du er forlatt. Når dagen går i stykker, når tiden er forbi, når håret trenger krykker, og en hånd holder i. Jeg kan være revyskikkelser kommer stadig tilbake. Bare få tak i gode musikere. Da reiser vi på tur i to, det danser til i sted. Vi kuser bort langs Riksveien, og de som vil bli med. De tvisker der det etter, og det er og jeg har gjort ny bite tur, og den er ikke norsk. Jeg har kjøpt meg ny Mercedes, større i en eiefar. Ny Charmedes, damer med denne drar. Blank i laken, ikke tider fra. Og søster ser litt streng på meg, jeg har ikke satt det på. Og årsmøtet i Skravla kunne selvfølgelig finne sted også i år. Men ikke alle var like opptatt av årsmøtet, men alternativet årbørsta. Man blir noe tregere og tregere med årene. Jeg kjøpt meg en ny hårbørst. Det er sånn dobbeltfunksjon på den. Det er så trivelig å greie seg nå.
Og så en til tell. Se der! Nei, for din! Kan du se på? Nei, det var. Men det där kunde ju ha stått upp och fortsatt på hon i vinter! Har du fått stötte från vikten eller? Men Juda, ska du ha köpt för något? Botox! Det sånn der, ikke det er sånn de har på leppen da. Og leder i revylaget Bengt Ove Furuly kan fortelle at rekrutteringen er god. Ja, vi har nå hatt ganske bra rekruttering de siste årene. Det som har vært, vi hadde noe frafall, er jo det er jo skoleungdom som må ut og, på skole og videregående. Men vi har en del unge, og det, vi håper vi får flere etter hvert med oss. Det gjør vi. Det er jo en del av det veldig hyggelige. Altså det er flere generasjoner som er med på revyen, og vi er veldig fokus på at det skal være trygt å være her, og at man skal kunne på en måte, man skal jo tørre å by på seg selv når man står på revyscenen. Og det at vi vil hverandre vel og jobbe for å gjøre hverandre god, det er på en måte våres motto. Og vi heier på hverandre og hjelper hverandre, og ja, det skal være bra. Vi har både unge og gamle. Vi gleder oss til det her hvert år. Og så vi har det jo, det er jo happening en gang i året. Vi i tillegg har vi vært to ganger på revyfestivalen på Høylandet. Men det er på en måte, vi begynner før jul, jobber et par måneder intens, og så er det fri i noen måneder. Og så er det å glede seg til neste runde, og hente inspirasjon, og melde litt, og ja, holde kontakten. 14 som er på scenen, pluss musikken som er fire, og så har vi to på lyd og lys, og så har vi en på sminke. Og så har vi verdens beste revyband. De er fantastiske. De løfter også sangene våre. Så ja, hjelper oss når vi synger litt surt og justerer og får det her til å funke. Så de er jo uunnværlige for oss. Og, ja, som du sier, lyd og lys og sminke. Og, det er i lag vi får det til. Og har det artig. Og nå vi steker på himmelbær. Blant revymedlemmerne finnes det også skjulte sangtalenter. Og et av dem er jo Lena Larsen, som under revyen fremførte melodien Mørketidssang. Thank you.
så kjempe.